Da skal vi se litt på hva vi gjør uke 5. Vi bruker altså multibøkene. Vi jobber med vinkler. Hvis vi skal tegne en vinkel med en gradskive, så setter vi først et kryss. Og det er lurt å sette krysset i et linjekryss i boka. Så tegner jeg en stråle. En rett linje som går rett ut fra merke X. Hvis jeg skal tegne en hvilken som helst vinkel, så kan jeg bare sette en strek, ny strek ut fra dette området. Men nå skal jeg altså bruke gradskive. Jeg setter opp gradskiven med dette punktet som er her borte på gradskiven. Litt høyere opp. Jeg skal vise sånn. Dette punktet i krysset. Hvis jeg skal tegne en vinkel som er 60 grader, så begynner jeg ved å se på punktet 0. Det finnes her på gradskiven. Og jeg setter punktet 0 fra og med den streken som jeg har. På høyre side så ser vi at streken går mot høyre, på høyre side av krysset. Fra venstre side så ser vi at det ikke er noen strek som jeg har tegnet inn. Vinkelen jeg skal måle og lage, den er altså 60 grader når jeg går opp denne veien. Og ikke... Nå ble det litt feil her, skal vi se. Og ikke... ikke denne veien på venstre siden. Jeg skal altså måle herifra fra nullpunktet på høyre side, og så opp til 10, 20, 30, 40, 50 og så 60, og så skal jeg sette et punkt her oppe som skal være utgangspunktet mitt for hvor jeg skal sette ny strek for å lage vinkel. Så jeg setter et lite punkt over 60. Dette punktet tar jeg da linjalen gjennom. Og denne linjalen er sånn halvveis magisk. Den kan jeg... Hvis jeg husker hvordan... Der kom den. Kan jeg sette opp som en 60 grader, så den skal stemme ganske bra. I hvert fall ganske bra. Men jeg setter altså linjalen i punktet ved X der. Og så, skal vi se, så setter jeg den videre til å gå gjennom både krysset her nede og dette punktet som jeg har satt opp for å markere 60 grader. Og så kan jeg ta bort gradskiven nå, så kan jeg ta blyanten. Og så sette en rett strek gjennom punktet. Da har jeg en ny stråle. Dette her er en 60 graders vinkel, som jeg godt kan måle om skal være om er riktig 60 grader. Noen ganger så fungerer det ikke helt, men jeg ser at det stemmer ganske bra her. 60 grader. Og så avslutter jeg med å sette en bue tvers gjennom, og så skriver jeg at denne er 60 grader. Så dette var et eksempel på hvordan vi tegner vinkler ved å bruke gradskive. Her er det en ny oppgave hvor vi skal måle vinklene med gradskive og regne ut summen av de to vinklene. Først av alt så tar jeg frem gradskiven, og så setter jeg den slik den skal med dette punktet her. Og så finner jeg ut da hvilken vinkel er det jeg faktisk måler. I dette tilfellet så måler jeg da vinkel B først. Da setter jeg gradskiven på, og så begynner jeg på 0.
begynner jeg på 0 fra denne linjen her. Og så går jeg opp til 10, 20, 30, 40, 50, 60, og så ser jeg at streken går langs 70 grader. Derfor er vinkel, vinkel B i oppgave A, den er 70 grader. Summen av disse to vinklene regner jeg sammen ved å ta dette tallet, 110, plusse på 170, og jeg får 180 grader. Hvis du har målt riktig på denne oppgaven, så skal summen i oppgave A bli 180 grader. I oppgave B skal den bli 180 grader. Og i C skal den bli 180 grader. Dette kommer tydelig frem i neste oppgave. Denne oppgaven handler om nabovinkler. Nabovinkler, det er to vinkler som ligger inntil hverandre, og som høres, og som sammen blir 180 grader. Så i stedet for å bruke gradskive, så skal vi kunne regne oss frem til svaret. En måte vi kan gjøre dette på, og som jeg ønsker at vi skal gjøre, er å ta utgangspunkt i 180 grader. Så jeg skal starte på oppgave 4.11. Jeg tenker at vi også har en marg her. Oppgave A. Jeg leter etter vinkel A, og jeg viser hvordan jeg finner frem til svaret ved å skrive at vinkel A er lik 180 grader minus det, da skal jeg trekke fra den vinkelen som allerede er der, som er 60 grader. Og når jeg regner ut dette her, så skal jeg få 180 minus 60, som er 120, husk, grader. Og jeg kan nå sjekke at i eksempelet her så står det også 120 grader og 60 grader, fordi nabovinkler til sammen blir disse her 180. Dette gjelder for alle slike nabovinkler som har en rett strek under, som denne vinkelen går ut ifra. Slik skal du kunne regne ut, uten å bruke gradskive, vinkel B, vinkel C og vinkel D. Ta utgangspunkt i 180 grader, trekk fra vinkelen du kjenner til, og regn ut. Skriv gjerne også slik til slutt. Vinkel A er lik 120 grader. Dette gir en god oversikt. Neste oppgave handler om vinkler som ikke er oppgitt, nok en gang. I stad så vi på nabovinkler. Jeg skal bare legge den over her. I stad så vi på nabovinkler, og hvis vi skal løse oppgaver som oppgave 4.12, så tenker vi oss at vi kan til og med ta bort midlertidig vinkler som vi ikke trenger å tenke på. Jeg fokuserer på vinkel A. Ved siden av vinkel A så har jeg en nabovinkel, fordi jeg har en rett strek som går langs her. Jeg tar bort de to andre for å fokusere på én vinkel av gangen. For å regne ut vinkel A,
så skriver jeg vinkel A er lik 180 grader minus 70 grader, som er nabovinkelen, og jeg får 110 grader. Vinkel A er lik 110 grader. Slik kan jeg også da gjøre på B og C i figur 1. I figur 2 så er det bare én vinkel vi skal finne, og så får vi en ekstra utfordring i figur 3. I figur 3 så har vi oppgitt én vinkel. Men vi vet også hva vinkelen i hjørnet her skal være, hvis vi kan disse røde tegnene. En vinkel som har et slikt tegn inni seg i stedet for en slik en bue, det er det vi kaller for en rett vinkel, og den er 90 grader. Så her oppe skal vi ha 90 grader. Så nå har vi allerede en vinkel på innsiden. Nå kan jeg finne ut vinkel C. Den kan jeg regne ut. Jeg tar vinkel C er lik 180 grader minus 145 grader er lik 35 grader. Vinkel C er lik 35 grader. Nå har jeg funnet to av tre vinkler. Denne og denne. Det jeg mangler er å finne vinkel B på innsiden. For å kunne gjøre dette, for å kunne regne vinkel B, så trenger vi litt forkunnskaper i hvor mange grader vinklene er til sammen på innsiden av en trekant. Alle vinklene til sammen på innsiden av en trekant er 180 grader. Akkurat som summen av to nabovinkler. Med dette som utgangspunkt, og at jeg samtidig vet at vinkel C er lik 35 grader, og at den vinkelen her er 90 grader, så skal jeg kunne finne ut at den siste vinkelen på innsiden, vinkel B, er lik 180 grader minus disse to til sammen. Og de to er 125 grader. Da tar vi rett og slett og regner 180 grader minus 125 grader og får 55 grader. Vinkel B er derfor 55 grader. Nå kan vi også finne ut vinkel A. Vinkel A må være 180 grader minus 55 grader, fordi vinkel A og vinkel B, de er nabovinkler. Og dermed så får vi 125 grader. Og hvis du synes disse tallene nå ligner litt på hverandre, så er det helt riktig.
Det kan virke tilfeldig, men iblant så er det faktisk sånn at disse tallene dukker opp, og at man kanskje kunne i ettertid ha tenkt seg at dette her vil være vinkel A. Dette er slik vi kan regne med vinkler som er i figurer, som kan kanskje være litt vanskelige i utgangspunktet å finne ut av. Her har vi nok noen eksempler på figurer der hvor det ikke alltid er like lett å finne alle vinklene. Vi kan se i figuren helt til høyre at vi kan finne vinklene rundt punkt A. Disse punktene rundt her, de er markert med store bokstaver, stor A, stor B, stor C, stor D og stor E. Vinklene derimot har fått små bokstaver som navn. Vi finner nabovinklene, disse to, disse to, disse to og disse to. Og vi kan også finne ut disse vinklene, for de må være 90 hver seg. Siden vi har mål på en nabovinkel her, og på C, og på D, og på E, og også på A, så kan vi enkelt regne oss til vinklene i denne figuren til høyre. Så her skal du da kunne regne deg til både på utsiden og innsiden ved bare å tenke 180 minus vinkelgraden som står der. I figuren på venstre side er det derimot litt annerledes. Jeg vet jo denne vinkelen. Jeg kan ikke finne ut denne enda. Man kan måle, men det er lett at det blir unøyaktig i så små figurer. Det jeg derimot kan gjøre, er at jeg kan gå inn og se på vinkel A, og jeg kan prøve å regne ut vinkel B. Og vinkel D har jeg jo, så det jeg trenger å tenke på i denne figuren, det er at jeg trenger å vite vinkelsum. I firkanter. En firkant som er et rektangel. Den har fire sider som alle er 90 grader. 4 ganger 90 grader. Det vil si at til sammen så er vinkelsummen 360 grader. Jeg skal kunne finne ut vinkel A. Jeg har den innsiden av denne vinkelen, så den kan jeg tenke meg, den står der allerede. Mens vinkel B på innsiden, den kan jeg regne meg til ved å ta 142, 180 minus 142. Vinkel C kan jeg ikke finne ut enda, men vinkel D på innsiden har jeg. Hvis jeg legger sammen vinkel A på innsiden, vinkel B på innsiden, vinkel C på innsiden og vinkel D på innsiden, så skal de til sammen bli 360. 360 grader. 360 grader, det er det samme som vinkel A, som er 114 grader, pluss vinkel B, som er 38 grader, pluss vinkel C, pluss vinkel D, som er 90 grader. Her finner jeg ut at for å balansere dette, for å få 360 som verdi på høyre side også, så mangler jeg noe. Denne
denne og denne lagt sammen. Det blir 242 grader. Og hvis jeg plusser på vinkel C, så kan jeg tenke meg at dette her er nesten som denne boksen i Dragon Box. Dette er en X, en ukjent. Så nå kan jeg, skal jeg kunne tenke meg hvordan jeg løser denne her som en ligning også. Sånn. Jeg tenker at jeg skal ha denne boksen på en side, mens jeg vil ha alle tallene på den andre siden. For å gjøre dette så må jeg fjerne 242 grader her, og fjerne 242 grader på denne siden. Hvis jeg tar 360 minus 242, får jeg 118 grader. Sånn. Og da har jeg 242 her, jeg minus 242 der, så de kan jeg stryke mot hverandre. Og da har jeg igjen vinkel C slik. Slik kan denne løses. Det handler om å se vinkelsummen i firkant og forsøke å regne seg frem til hva den kan være. Bruk gjerne gradskive etterpå for å kontrollere om det ser ut til å stemme. Det siste som vi skal gjennom denne uke 5 er å se på toppvinkler. Og toppvinkler, det er egentlig ganske rett frem. Det handler om å regne. Først så trenger vi å vite at to rette vinkler som krysser hverandre, danner, at de alltid danner fire vinkler. Vi kan se et eksempel oppe til venstre. Og vi har en oppgave på høyre side som vi skal se litt på. To vinkler som ligger rett over hverandre og møtes i spissen, nå leser jeg her, kalles toppvinkler. Toppvinkler er alltid like store. Hvis jeg tar utgangspunkt i dette, så skal jeg se at vinkel A og vinkel C er like store. Vinkel D og vinkel B er også like store. De er ikke like store som A og C, de er like store som hverandre. Vinkel A er lik vinkel C, vinkel B er lik vinkel D. Med dette kan jeg løse oppgave 4.16. Vinkel C kan jeg bare skrive av, den må også være 130 grader. Fordi vinkel C er lik vinkel den som vi kanskje kunne tenkt oss ville vært vinkel A her. Den står jo som 130 grader. For å finne ut de andre vinklene, vinkel B og D, trenger jeg bare å regne en av dem. Jeg tenker at vinkel A er nabovinkel med vinkel B, for eksempel. Derfor vinkel B er lik 180 grader minus den vinkelen som jeg har, 130 grader. Og den må bli da 50 grader stor. Hvis vinkel B er 50 grader, må også vinkel D være 50 grader. Og vinkel C regnet jeg ut i stad. Og da vil vi kunne se at de vinklene som er ovenfor hverandre, overfor hverandre, og ved siden, eller på motsatt side av hverandre, slik som her, de skal være like store. Vi vil derfor få en 45 graders vinkel her, en 30 graders vinkel her, vi vil få en 85 graders vinkel her, og resten av vinklene kan vi rett og slett regne ut. Husk å vise utregning og forsøke å gjøre dette her oversiktlig
når dere skriver, slik som jeg har forsøkt å vise i den oppgaven på denne delen. Det var det som jeg skulle gjennom denne uken, og som vi skal ha kommet oss gjennom i løpet av denne uken. Hvis du er usikker, lønner det seg alltid å gjøre noen ekstra oppgaver. Det finnes flere oppgaver i Multis oppgavebok. Og uke 6 skal vi bruke på å forsøke oss på å bruke passer.